Erik, du må våkne, jeg har en idé. Bare spille drift, spille drift. Det blir sykt. Bare spille drift. Ok. Hvis jeg hadde en ape, skulle jeg lært den å rape. Hvis jeg hadde en hest, skulle den vært best. Hvis jeg hadde en fugl, skulle den vært kjempekul. Hvis jeg hadde en mus, skulle den drukke masse brus. Hvis jeg hadde en gitar, skulle den vært rar. Hvis jeg hadde en harpe, skulle den lignet en karpe. Hvis jeg hadde et piano, skulle jeg tvunget ut porcelan. Og hvis jeg hadde en mikrofon, skulle jeg kalt den Jon. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får alle tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. Hvis jeg hadde en bil, skulle jeg kjørt den med et smil. Hvis jeg hadde en larve, skulle jeg kalt den for arve. Hvis jeg hadde en ball, skulle jeg hatt det knall. Hvis jeg hadde en serviett, skulle jeg hatt det fett. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får disse tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. Hvis jeg hadde en pinsett, skulle jeg dratt laks ganske lett. Hvis jeg hadde en kommode, skulle jeg stått på hodet. Hvis jeg hadde en skuff, skulle jeg gjemt min loff. Hvis jeg hadde en sokk, skulle jeg ropt fuck. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får disse tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. Hvis jeg hadde en DVD, skulle jeg gitt en gelé. Hvis jeg hadde en baby, skulle jeg kalt den for Levi. Hvis jeg hadde en båt, skulle jeg vært kjempekåt. Hvis jeg hadde en prøve, skulle jeg tegnet en løve. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får disse tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. Hvis jeg hadde en truse, skulle jeg fått kuse. Hvis jeg hadde en fisk, skulle den vært frisk. Hvis jeg hadde et esel, skulle jeg kalt det for vesel. Hvis jeg hadde en sel, skulle jeg gitt den mel. Hva faen er det? Du vet at vi hater seler. Hva faen, sorry, jeg glemte det. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får disse tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. Hvis jeg hadde en kost, skulle jeg spist en ost. Hvis jeg hadde en spade, skulle jeg gitt en sjokolade. Hvis jeg hadde en rake, skulle jeg spist kake. Hvis jeg hadde en kniv, skulle jeg smitte deg med hiv. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får disse tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. Alle disse tingene jeg ikke har får meg til å føle meg kjemperar. Hvis jeg får disse tingene jeg ikke har, kunne jeg kalt meg for en superkar. En superkar.